Learn and play. Nå skal jeg forklare noen regler og noen ting som man må følge når man faster i ramadan. Typer av sykdom i henhold til fasten. Sykdom i henhold til fasten er av to typer. En, en sykdom som ikke kan kureres. Det gjelder også gamle som ikke kan faste. Han eller hun trenger ikke å faste, men han må mate en fattig person for hver dag han ikke faster. Enten så samler han 30 fattige og gir dem mat på en gang, eller så gir for hver dag for seg selv. Og mengden som gis for hver dag, er ca. halv kilo og ti gram for hver fattig person. To sykdom som har kur. Men det er vanskelig for den som faster og faster. Og det gjelder også kvinner som har menstasjon eller NIFAS blod etter fødsel. Blod etter fødsel. Og den som ammer, eller den som er reisende. De må ta igjen de dagene de har spist, når de blir friske. Hvordan vet man når ramadan er? Man vet at det er Ramadan. Når man ser måneden av Ramadan, og hvis man ikke ser månen som fullføres, måneden av shaban, tre-ti dager, og dagen etter er første dagen av Ramadan. Alt det som ødelegger fossen. En mat og drikke, om hvis det er med vilje. To seksuell tilnærmelse til sin kone. Under Om det skjer, så må man gi kafarazunning, det vil si at man må frie en slave hvis man ikke kan det. Så må man faste to måneder i strekk. Hvis ikke man klarer det, så må man mate 60 fattige. Tre utløsninger. Utløsning. For sagt, for av at man kysser sin kone eller klemmer. Fire. Alle ting som gir en er ernæring, som sprøyter Om disse sprøytene ikke er for næring, for næring som ødelegger ikke det, så ødelegger ikke det fasten. Fem. Pyjama. Det vil si å ta ut blod. Men om det er lite blod som tas ut, f.eks. blodtest, så ødelegger ikke det fasten. Sex, menstruasjon og nyfast blod etter fødsel. Ting som er oppfordret å gjøre når man faster. En sahur spiser før måltid. To spiser sahur så sent man kan. Så lenge det er før morgenbønnen. Skynde seg med å åpne sin faste etter solnedgang. Å åpne faste med ferske dadler. Ruttab. Hvis man har, hvis man ikke har, så åpner man med vanlige dadler. Hvis ikke, så åpner man med vann, og hvis man ikke har noe, så gjør man intensjon. 5. Å gjøre du'a før man åpner fa sin faste. 6. Å gi mest mulig veldighet under fasten. 7. Å streve å gjøre sitt beste for å be nattebønn. 8. Å lese mest mulig kuran under fasten. 9. Å gjøre hamra under ramadan, om det er mulig. 10. Det å si til en person som gjør deg sint, eller sier noe, Elleve, å streve for å finne leilighet til leiligheter. Tolv, å gjøre etikaf i de siste ti dagene. Sitt, det betyr å sitte i mønsteret. Ting som er mislikt og tilgitt under fasten. Det er mislikt at en person overdriver når man skyller munnen sin, eller sniffer vann under rensel rensel renselse før bønnen. To. Det er ikke tillatt å smake på maten uten nødvendighet. Det gjelder kvinner som lager mat under fasten, og vil sjekke om det er nok salt. Tre. Det er tidlig å svelge sitt smitte for den som faster. Fire, det er tidlig å smake på maten om det er nødvendig. Fem, det er tidlig å bruke parfyme, dusj og bruke seawork ting som er forbudt under fasten. En, det er ikke tidlig å svelge slim, slimet sitt, slimet sitt med det, men det ødelegger ikke fasten om det skulle skje. Det er ikke tillatt å kysse sin kone selv om man er sikker på seg selv at det ikke vil føre til noen som ødelegger ens faste. Tre. All, alle, for, alle form for synder. Fire. Å være utålmodig. Uthold, å faste to dager i strekk. Det vil si at man ikke åpner sin faste ved solnedgang, og ikke spiser sohor heller.